Hele tiden så hører vi fra kommunistiske, globalistiske og grønnfasistiske krefter at sånne som oss, sånne som av dem defineres som yttre høyre I politikken, at vi en fare for demokratiet, at vi fare for vårt demokrati. Og det har de helt rett I. Jeg sikker på at jeg taler for alle sammen som befinner seg I den gruppa som blir definert som ut på ytre høyre, at vi ønsker å slette og fjerne det de kaller for vårt demokrati. Jeg skal forklare hvorfor. Blant annet I dag nå, så har vi her en konferanse som skulle skje I dag I Brussel, hvor blant annet Nigel Farage skulle holde tale, og det ble sabotert da ordføreren kallet inn politiet for å stenge av den der nasjonalkonservative konferansen på bare 15 minutters varsel. Emir Kir, som ordføreren I den kommunen I Brussel, Emir Kir forresten sønn av tyrkiske innvandrere til Belgia, som har greid å havne I en posisjon der, og gjort det han har gjort her da, og så han har gitt ordre som forbyr konferansen å finnes til for å garantere offentlig sikkerhet og ro og orden. Og Kir, han la til I Eterbeck I Brussel og I San Jose, ytre høyre ikke velkommen. I en artikkel I Brussels Times så hadde han sagt at antifascistiske demonstranter, det vil si antifa og andre type rødfascistiske grupperinger, har trua lokalet med masse protester og har krevd at arrangementet ble helt avlyst. Politiet har fortalt til GB News at de hadde utstedt en bekymring for fare for offentlig brudd på offentlig ro og orden og for sikkerheten på grunn av trusselen om protest ved arrangementet. Selv om kilder på stedet rapporterte at det ikke har vært noe tegn til noe demonstrasjon. Farage kalte beslutningen om å avslutte konferansen som monsteraktig og beskrev det som han kalte ekstrem intoleranse til myndighetene I et intervju under talen sin og spurt hvordan vil det her se ut rundt om I verden? Jo, det skal jeg fortelle deg, Farage. Det her vil se veldig fint ut rundt om I verden, I den vestlige verden, hvor den der type rødfascistisk samarbeid med politiet, hvor myndigheter og politi og antifa og antifascist, såkalte antifascistiske men rødfascistiske krefter samarbeider systematisk for å undertrykke regimekritiske ytringer. Så I den vestlige verden så vil det se veldig fint ut. Da han snakket med GB News Good Afternoon-programmet, anklaget han EU for å ikke like alternative synspunkter. Det kan vi skrive under på. Og han husket sine erfaringer som parlamentsmedlem I EU, der han ble utestengt fra restauranter, barer og kaféer på grunn av sine synspunkter. Og det her ikke noe spesielt for Brussel. Vi kjenner til det. Vi har jo alle sammen sett siden hvordan de blir behandlet på grunn av at noen rødfascister og muslimer ikke vil de skal være der. Så får de holdt på som de vil uten at politiet griper inn noen gang. Her et eksempel. Vi har med oss selv. Bare vi I alternativ media har flere ting å vise deg hvor systematisk det her samarbeidet I vårt demokrati. Her ser vi når vi var utenfor utenriksdepartementet I høst, bare for å filme en Gaza-demonstrasjon, hvordan politiet og Antifa samarbeider systematisk bare for å fjerne vårt nærvær der. To stykker, et gammelt ektepar. Først, det Antifa som kjører sett stilen da. Følg med her. Jævla nazipakk, de skal ikke inn I den demon der. Du kan ikke følge de tilbake. Det Norges kjente nynazister. De skal vekk fra den demonstrasjonen. Og der det nok bråk og fare for offentlig sikkerhet da, til at politiet velger å fjerne oss, sånn som vi kan høre her, når den beslutningen blir tatt etterpå. Det for vi kan ikke garanteres.
sikkerheten deres oppi der når dere blir gjenkjent der oppe. Aha. Det skjønner dere sikkert. For at vi Men blir, det ender jo bare med bråk der oppe. Jeg skjønner det. Ja. Men sånn prinsipielt, er det her en sånne ting som vil eskalere den type trusler på over lang sikt? Du unngår voldssituasjoner I dag? Jeg har ikke noen prinsipielle... Nå skal vi bare sørge for at sikkerheten deres er ivaretatt på en god måte, og dere blir gjenkjent der oppe, og det kommer til å bli... Alternativ at vi skal flytte 3000 stykker der oppe. Ja, det kult da. Du skjønner hva jeg mener. Jeg skjønner. Ja, det funker ikke. Men det blir litt... Så går de opp der, så men får de noen reaksjoner, de som truer folk sånn da? Og så får de... Er noen som har gått bort og sagt at nå må du oppføre deg, og du kan ikke gå tur? Vi har snakket til de, okay. Vi har snakket til dere. Men poenget at å gå opp der nå, det en uansett, vi står frem der. Så ble vi da bortvist fra stedet for vår egen sikkerhet. Det her helt systematisk. Antifa, rødfascistene, eller grønnfascister, eller muslimer, eller hva som helst, starter et leven som ikke fører med ingen gang fører til at dem som starter det ulovlige bråket blir bortvist, men andre blir bortvist. Samme systematikken som vi så i Brussel. Systematikken overalt. For å ikke glemme, da Sofia Rana angrep Anneli, altså Volds-Sofia som han kaller, hun og en gjeng angrep Anneli, fysisk, og tok telefonen og kastet han I bakken og knuste den, på grunn av at hun var I nærheten av dem når de motdemonstrerte mot Sian. Den saken ble henlagt på grunn av at politiet samarbeider med de kreftene her. Anneli ble bortvist fra det området, ble forvist en annen plass, og Sofia Rana ble ikke engang tatt personalia på, og politiet som var der sa at Anneli hadde uansett provosert for at hun filmet dem. Idiotisk nok så ba vi det samme politiet om å vitne. Så det her helt systematisk overalt hele tiden. Og for å si det sånn, når de sier at vi en fare for vårt demokrati, så mener de deres demokrati. Ja, vi en fare. Vi ønsker å eliminere det, utslette det og fjerne deres demokrati. Og erstatte det med vårt demokrati, som vil si ytringsfrihet for alle, lik som forsamlingsmulighet for alle, og likhet for loven for alle.